Er dere kommet da, ma? Dere må være veldig forsiktige her nå, altså. Passe dere. Så det ikke blir noe trekk. De er så veldig lette, de her frimerkene, skjønner du. Å, jeg er så redd for de skal blåse bort. For du skjønner, jeg samler nemlig på frimerker. Jeg samler på frimerker fra hele verden, samler jeg på frimerker. Men aller best, så liker jeg å samle på de norske frimerkene. Sånn det. Og en eller annen dag, så skal jeg ha alle de norske frimerkene som er laget, skal jeg ha. Det er sikkert veldig mange forskjellige, da. Minst 1000 forskjellige. Tenk på det. Alle sammen skal jeg ha. Alle norske som er laget noen gang. Oi, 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 oi. Du vet, når du driver sånn og pusler med frimerker, der passer den deg, gitt. Sånn. Når du driver sånn og pusler med frimerker for deg selv, da glemmer du på en måte alt annet. Du sitter og koser deg og limer og ordner. Og da glemmer du, ja, jeg glemmer jo helt å spise jeg når jeg driver med frimerkene mine. Jeg har ikke lyst på vafler engang jeg nå. Åh, nå fikk jeg lyst på vafler. Oi, du tar det litt rolig, da! Du! Hallo! Du lager gjennomtrekk her! Hva sa du nå? Jeg er så glad i dag! Ja, jeg også var ganske glad. Det er helt til... Ja. Du skjønner det, at du ødelegger samlingen min hvis du driver sånn og trekker her, skjønner du? Samlingen din? Mm-hmm. Samlingen din? Betyr det at du samler på bilder av gamle lekebiler? Nei! Jeg samler på frimerke her, skjønner du. Det er en helt annen fyr, det som samler på gamle leker. Hvorfor samler du egentlig på leker? Ja, du, det har jeg faktisk lurt på mange ganger selv. Men en av grunnene tror jeg er at det er ikke så veldig mange andre som gjør det. Og da synes jeg det er litt spennende å samle på en ting som ikke så veldig mange andre samler på. Hvor gammel er alle disse lekene? Ja, de fleste av de lekene her, de er fra den tida jeg vokste opp i 1950- og 60-årene. Men den eldste av dem, det er faktisk den saken her sånn. Og den er faktisk 100 år gammel. Det er en slik en som er på Tivoliene. Dere har vært på Tivoli, har dere ikke det? Ja. En slik båt som dette kan det godt tenkes at besteforeldrene deres har lekt med en gang i tiden. Den er også til å trekke opp. Kunne du ta ut nøkkelen og sette den på vannet. Og så var det en bryter her hvor du startet motoren. Den lille symaskinen der, den er fra 1930-årene, 60-70 år gammel. Den kunne du sy på. Så den kunne du sy på ordentlig. Men det var vanskelig å sy med. Ja, den er litt treg nå da, men du kan smøre opp den litt grann. Nå skal jeg vise dere en trekkoppleke her, som er ca. 60 år gammel. Det er en liten gutt som spiller trekkspill. Og dette var en veldig populær leke for en 50-60 år siden. At du samler opp disse små bildene med taggete kanter? Taggete kanter? Vet du hva et sånt her bilde med taggete kanter kan være verdt, eller? Hva et sånt her bilde med taggete kanter kan være verdt? Millioner kan det være verdt. Det kan være mye mer verdt enn... Hvorfor lar du dem ligge og slenge her rundt på bordet, da? Ja, for eksempel... Det frimerket der. Ja. Hvor mange millioner kroner er det verdt da? Ah, ja, ok. Da er kanskje ikke akkurat det frimerket verdt så veldig mange millioner da. Det er mange andre som har verdt mye penger, ikke sant? 10 øre står det jo på det. Ja, men det var når du kjøpte det, ikke sant? Da kostet det 10 øre. Men la oss si det nå, at det ble ikke laget så veldig mange av det der. Eller det ble laget veldig feil, for eksempel.
Og da er det verdt mye penger, skjønner du. Da er det snakk om penger. Jeg skjønte ikke det helt, det. Ja, men du, Vaske, det må jo være et eller annet du samler på. Nei. Nei, men alle samler vel på et eller annet? Gjør de? Ja, altså noen samler jo på fine skjell. Du kan samle på rare steiner. Ikke jeg. Men da kan du samle på plastposer, du kan samle på jernbane skinner, du kan samle på telefoner, fotografier, postkort fra Elverum, rustne sykler, spiker, sykehussenger kanskje. Du kan samle på, ja, du kan samle på solbriller, eller... Historier? Hei! Hvem sa det? Jeg! Nelly! Jeg samler på alle slags rare ting det går an å finne på historier om. Wow! Her var det jammen mange slags rare ting! Det er jo innslaget mitt, jo. Da må jo jeg inn der. Sjokoladekake! Kommer for mat! Kommer da laksen, og kommer da torsken! Wow, froskepass! Skattekiste! Har du lyst til å se hva som er oppi? Oppi skattekista? Det er ei fløyte! Men ikke en hvilken som helst fløyte, skjønner du. Dette her, det er fløyta til Kristel. Den yndige Kristel. Du skjønner, da hun ble født, så var hun så pen at alle naboene i hele nabolaget måtte komme og se på, og noen måtte til og med gråte når de så der hun lå i senga si, med de store, vakre øynene og de gyllene håret, og en hud som var som honning. Så pen var hun. Og foreldrene hennes, de var veldig stolte, og de bestemte at Kristel skulle alltid, alltid gå i rosa klær og blonder og plysj, og være veldig pent kledd og være veldig søt, og bare skulle spise søt mat. Men vet du hva som var rart med Kristel? Hun sa ingenting. Hun åpna ikke munnen for å si en lyd annet enn når hun skulle spise eller gjespe. Da åpna munnen, aldri ellers. Hun lærte seg ikke å snakke. I alle fall ikke så noen hørte det. Så de var litt bekymra, da. Men så tenkte de ikke mer over det. De tenkte, ja, ja, kanskje hun kommer til å snakke når hun vil snakke. Og sånn ble det. Så en dag, når Kristel var blitt 5 år, så satt hun og skulle spise fløyelsgrøten sin. Men hun ville ikke ha fløyelsgrøt, så hver gang mora kom med skjea, så rista Kristel på hodet. Og så mora ble fortvila, hun sa, Kristel, min yndige Kristel, du må spise, ellers blir du tynn som en asparges. Men Kristel, hun bare rista på hodet. Ja, men hva er det du vil ha da, Kristel, sa moren. Da åpna Kristel munnen, og så sa, jeg vil ha biff med ketchup. Da kan du tenke deg mora ble overrasket. Hun ble så overrasket at hun datt av stolen brak. Ikke bare fordi at Kristel plutselig hadde begynt å snakke, men også på grunn av at den immer rare stemmen hennes. Og mora og faren dem tok av med til den beste doktoren i hele landet. Og han tittet Kristel i øra, fikk at hun gap opp munnen. Og til slett var Kristel leis, hun sa, «Hold labba unna din doktortest!» Litt frekk. Det som i hvert fall skjedde, var at mora og faren dem gikk hjem til seg sammen med Kristel, og så var de litt skuffa lei seg. De sa, vår yndige Kristel, hun som er så pen og vakker, og så har hun den stygge, stygge stemmen. Og Kristel, hun satte seg i vinduet på soverommet sitt,
og så utover byen, og hun var litt trist for at ikke de likte stemmen hennes som hun hadde gjemt på så lenge, for hun visste at den kunne brukes til mye rart. Den natta så skjedde det noe forferdelig. Det begynte å brenne i et hus. Brannmennene kom, de løp rundt i gatene, og de skjønte at de måtte vekke folk fort, slik at ingen skulle bli skadet, og alle skulle komme seg ut i gatene, tilfellet huset deres brant ned. Og de ropte, våkne opp, våkne opp, ropte og var helt desperate, men alle folka sov så godt, de hørte ingenting. Christel, hun satt jo i vinduet sitt og så ut ved byen, så hun fikk med seg dette. Hun løp ut i gata, åpna munnen, og så ropte hun, det er brann! Da skal jeg hilse og si at folk våkna. De skvatt opp av sengene sine og løp ut i gata. Og heldigvis, fordi at folk våkna, så fikk de hjelp i brannmannskapet og slokka hele brannen, og byen ble redda. Åh, hva tror du skjedde med Christel da? Jo, hun ble brannsjef, så klart. Alle visste jo det, at med henne som brannsjef så kunne de sove trygt om natta. Så hun fikk en fin, fin branndrakt, en skikkelig dress og en diger hatt og en fløyte. Denne fløyta her. Og fra den dagen så visste hun så folk trygt om natta, fordi at hvis noe skjedde, så kom Christel ut i gata og så ropte hun, det er brann, våkne opp! Og så blåste hun fløyta si, sånn. Denne fløyta har jeg her nå. Dette her er det fineste jeg har funnet. Hvor ble det av hun der Nelly og vaska? Ble han sur, eller? Jeg spurte jo bare på om han samlet på noe, da. For det er jo ganske gøy å samle på ting. Du vet, når du samler på ting, da jakter du hele tiden. Da går du sånn, så jakter du da, for å finne akkurat det du samler på. Du vet, det bør ikke være noe dyre greier du samler på. Det kan i grunn være hva som helst du samler. Og så kan du, ja, du kan for eksempel sette inn et album, så du har å kikke på det. Ja, så kan du se hvor mange forskjellige ting du får av det du samler på. Hei, Vaske! Hei. Hva er det du har der, da? Ingenting. Mener du at du har ingenting bak på ryggen der? Ja. Nei. Ja, men det kom igjen, da. Det må jo være... Er det noe du samler på eller noe sånt, eller? Vel... Du kan ikke få se, da. Hva er det du samler på? Ingenting. Også noe annet. Ingenting også noe annet? Du kan ikke samle på ingenting også noe annet på en gang, da. Jo. Nei, for hvis du samler på ingenting, da kan du ikke samle på noe annet. For da samler du ikke på ingenting, da. Da samler du jo på noe. Jo. Ja, du, få se hva du har oppi der, da. Få se på den. Hva du har oppi der, da? Ingenting! Hei, hei! Men... Ja, men du, hvis det er ingenting oppi her, da er det ikke så farlig om en liste på den heller, da, ikke sant? Hvis den er full av ingenting. Ok, da. Men... Da kan vi se hva som er oppi der, da. Så jeg får den opp, da. Der er den. Jaha, nå skjønner jeg. Så her har du altså gått rundt og samlet på massevis av ingenting som du har hatt oppi boksene her. Ja. Og oppi den der så har du samlet på noe annet. Ja. Ikke sant? Ja. Se på den nå, da. Nei, nei, nei! Vær forsiktig, da! Skal åpne den, da. Ja. Ja, man kan samle på mye rart. Man kan det. Jeg kaster nesten ingenting, jeg. Så jeg bare samler og samler. Kjekt å ha! Kjekt å ha! Kjekt å ha! Kjekt å ha! Jeg begynte å samle på glansbilder fordi at hele klassen, nesten hele klassen gjorde det. Da syntes jeg det var gøy å bytte og sånt, så jeg fikk en glansbildebok av mamma. Jeg kan vise det fineste glansbildet jeg har fått gratis. Og det er stort. Det har fått gratis av Gina. Jeg samler på såper. Sånne parasoller samler jeg på, og så servietter samler jeg på. Og så har jeg 19 av de her parasollene. Og så vet jeg ikke hvor mange servietter jeg har, men det var ikke så lenge siden jeg begynte å samle på de tingene som jeg har i denne veska her. Jeg samler på blyanter fordi når jeg mister dem, så kan jeg bare ta en ny igjen. Jeg begynte å samle på servietter fordi
at søsteren min gjorde det, så fikk hun så mange fine av farmor. Så begynte jeg å samle på insekter fordi at jeg syntes de var fine. Den har vi funnet i Sverige. Den tror jeg også har funnet i Sverige. Jeg sparket en fotball på den. Ups! Hei! Du må være forsiktig med de tingene du samler på, da. Ja, selv om det er bare en humle. En svensk humle hatt på til. Asgeir! Hæ? Jeg glemte å fortelle deg at jeg samlet på dette her. Dette her samler nemlig også på sånn insektutstyr. Sånn jeg kan se insektene bedre og sånt, og fange dem med. Ja, det er klart du må ha noe sånt når du samler på insekter. Har du noe sånt utstyr du vasker? Nei. Nei, det er klart du trenger vel ikke det du vasker. For du vasker, du samler på kongler du vasker. Ja. Ja. Kongler er noe av det fineste i hele verden. Ja, de er jo veldig fine, da. Men er ikke det litt uvanlig å samle på kongler, da? Jeg har i hvert fall aldri hørt om noe som heter Norsk Konglemuseum eller noe sånt. Nei, det har ikke jeg heller. Vær forsiktig! Ja, hva er det for noe, da? Det der er jo en ekte furukongle fra Lier. Og den, er det en ekte furukongle fra Lier, det der, ja? Nei, sier du det? Lierkongle? Det er selveste Lierkongle, det, Gitt. Ja. Nei, man kan samle på mye rart, man kan gjøre det. Ja, du vet jo aldri når det kommer til nytte, da. Jeg tenker på Askeladden, for eksempel. Vet du hva vi skulle hatt? Vi skulle hatt ett eventyr til i dette programmet. Vi skulle lagd en film om Asgeir Askeladden, skulle vi lagd. En ekte film skulle vi lagd. Dette er jo det perfekte stedet å lage filmen om Askeladden på. Hvor selvfølgelig jeg, Asgeir, skal være Asgeir Askeladd. Men jeg kan ikke ha de her klærne på meg, så jeg trenger et kostyme. Så der ja! Nå er jeg litt sånn Asgeir Askeladd blitt her. Nå har jeg fått skikkelig Askeladden-klær. Og nå er jeg klar for hva som helst, ja. Men jeg må ha noe musikk. Jeg må ha noe stemningsskapende filmmusikk og sånn. Hallo, er det mulig å få noe musikk her? Filmmusikk? Hallo? Sånn! Nå har vi endelig fått filmmusikk, og nå vil jeg ha sånn kinobilde. Sånn langt bilde, ikke sånn firkantet TV-bilde-greier. Da skal jeg fikse det. Sånn, det holder. Ja, det er bra, sånn da. Der! Nå er vi klare til å lage filmen om Asgeir Askeladden, som skulle få prinsessa til å stoppe og le. Men da må jeg jo ha en forteller. Hallo, forteller! Hallo? Ja, hallo, Asgeir. Kan du vente litt, Anne? Jeg skal bare fortelle ferdig i filmen Gurin med reverumpa nede på Rukkedalen kino, så er jeg straks tilbake. Ja, ok, greit. Jeg skal ringe til mamma, ja. Hun er flink til å fortelle, vet du. Ja, hei, mamma. Det er Asgeir her, du. Du, jeg driver og lager en film med om Asgeir Askeladden som skulle få prinsessa til å stoppe og le. Så jeg lurte på om du kan være forteller for meg. Hallo, Asgeir. Hallo, Asgeir. Du, kan du det, eller? Vil du at jeg skal, altså, fortelle om Askeladden som skulle på? Ja, og prinsessa som ikke kunne stoppe å le. Ok, da begynner vi. Det var en gang for lenge, lenge siden en gutt som ble kalt for Espen Askeladd. Asgeir Askeladd, mamma! Asgeir! Unnskyld, Asgeir Askeladd. Kongen hadde lovet ut belønning til den som kunne klare å få prinsessa til å slutte. Jeg fant! Hva fant du da, stumpen min? Mamma, du har lovt meg at du ikke skal kalle meg for stumpen min, ok? Unnskyld, men Asgeir... Ja, hei, Asgeir. Det er fortelleren her nå. Å, takk, Kobris. Du, mamma, takk for hjelp og så langt. Vi snakker sikkert i morgen eller noe sånt, ok? Hvor var det vi var inne, Asgeir? Jo, vi var sånn her. Jeg fant! Hva fant du nå, da? Jeg fant en telefonkatalog. Hva skal du med den, da? Nei, jeg er slik det gjør, jeg er slik det fører, så jeg fører vel det nå. Asgeir Askeladd hadde nesten kommet opp til slottet da han... Nei, det her er vel ikke noe slott, vel? Altså, jeg sa at du skulle ha et slott! Unnskyld.
ønsker jeg meg et ordentlig slott! Ja. Her ja! Nå er det slott, skjønner du! Ok, hvor var jeg hen? Jo, altså jeg kom gående, og så møtte jeg prinsessa! Jeg klarer ikke! Unnskyld! Asgeir Askeladd gikk opp til prinsessa med det kjedeligste han visste, for å få henne til å slutte å le. Hei, prinsesse. Magnus Korntvedt, 67908030. Per Kalbakken, 34809012. Bulle Purklusjen, Krabbenikken, 77309040. Og prinsessa syntes at Asgeir var så morsom at hun ville gifte seg med han, og de levde lykkelig i alle sine dager. Skal ikke du si det der, at jeg har fått halve prinsessa og... Nei, hele, jeg har fått prinsessa og hele kongeriket, og kongekrona, og septre, og ja, elgen. Vet du hva, jeg har ikke tid. Jeg har ikke tid. Jeg må stikke. Jeg stikker. Og alt det der, da. Takk for nå. Ha det hyggelig. Paul-Anton. Paul Kolling! Nå, hva synes du om den filmen der, da, Vaske? Ja, den var litt annerledes enn eventyrene, da. Men jeg likte den, jeg. Og så var prinsessa veldig pen, da. Ja, ikke sant? Hun var kjempepen. Du kunne tenke deg å samle på henne, du, tenker jeg. Går det an det, da? Nei, jeg tror ikke det. Man kan ikke samle på mennesker. Men man kan samle på veldig mye annet rart, da. Man kan samle på vissent løv, og på tørre kvister, og melkekartonger, og... Ja, bare se her. En tidlig fredagsmorgen, jeg gikk ut på en tur ut i den vakre skogen og hørte vår natur. Det raslet fint i løvet, ja, nesten som papir. Da tok jeg opp en neve og la i sekken min. Jeg gikk og skulle rydde, her var det mye rart. Jeg så på alt rotet, alt som jeg hadde spart. Jeg sparka til kartonga, det låt så fint og hult. Og det var da vi tenkte at dette var litt lurt. Jeg tråkka på noen kvister, det knakte høyt i dem. Det synes jeg var vakkert, jeg tok det med meg hjem. Hva om de kunne brukes til andre lyder òg? Jeg slo litt med de største, de andre ble for små. Jeg kom borti en blekkboks, det låt litt bling og plang. Nå blei jeg litt nysgjerrig, det var en vakker klang. Aviser skulle kastes, men hva om også den kan lage fine lyder? Jeg gikk og tok den frem. To steiner kunne kanskje gi enda større klang. Jeg tenkte dette må da bli rytmen i en sang. Jeg tråkka ut i vannet så sokken min blei våt. Det surklet rart i støvelen, det var en artig låt. Da slo jeg på ei flaske, tru hva for lyd i fær. Tenk om det her kan brukes i lag med noe mer. Med votten ned på flask, og det vart en anna klang. Vi sier mange slike, da kan det bli en sang. Nå har vi mange lyder, og vi har fått en sang. Nå har vi mange lyder, og vi har fått en sang. Kristin, det er ikke noe post i dag. Det må bety at vi er fri, da.
Fri? Ja, men du, da kan vi jo spille litt mer på de instrumentene vi har funnet i dag, da. Ja, så kanskje vi kan blande dine og mine lyder? Ja, du, se her. Litt småkvist i en blikkboks. Det klinger ganske godt. Og pinne på kartonga, det lett så fint og flott. Men blader og aviser, det klinger ikke, nei. Den flaske fylt med vann, det gir en vakker klang. Det klinger som det skal, her i verkstedet hos Klang. Hei, Vaske. Hei. Hva er det der for noe, da? Er det nye Kongle-albumet ditt, eller? Nei, det er den splitter nye samlingen min. Den nye samlingen din? Jaha. Hva har du begynt å samle på nå, da, Vaske? Nei, det kan jeg ikke si, men du får se selv. Jeg får vel se på det, da. Solbriller? Har du begynt å samle på solbriller? Du vet at de hadde akkurat sånn solbriller en gang, ja. Jeg var innmari fornøyd med det helt til de ble borte med meg. Gamle sokker har du samlet på. Ja, det er greit å ha. Vet du, sånne sokker hadde også jeg en gang. Akkurat sånne. Jeg også hadde hørt på herren. Det er jo kliss likt, vet du. Busskortet mitt! Samler du på busskortet mitt? Ja. Hvorfor er det verden samler du på busskortet mitt? Ja, men dette skal bli verdens fineste samling av Asgeir-ting. Av Asgeir-ting? Mm. Ja. Og en... Ja, og så en vaffel som jeg spist. Du, den her minner meg noe veldig om en vaffel jeg mistet en gang for ikke så lenge siden her nå. Jeg satt og la den vaffel siden av telefonen eller et eller annet sted, og da jeg kom tilbake til å spise den, så var den borte. Lur på hvor den har blitt da, jeg gitt. Æsj! Samler du på gamle plaster? Jeg samler på gjenglemte Asgeir-ting. Du vet sånn som du legger vekk, og så glemmer du det. Men det gjør ikke jeg, så jeg henter dem og samler på dem. Jaha, ja. Det er jo jojoen min, jo. Hvor i all verden har du funnet den? Fant den i lomma på jakka di. Jaha? Neida, jeg var tulla. Jeg fant den på gulvet der borte. Ja. Ja, ok da. Siden den skal være en så flott og fin samling, da, så skal du få lov til å beholde den, da. Tusen takk. Ja, det er helt greit, det. Jeg tror jeg vet hvorfor vi samler på ting og sånn, ja. For du vet, det er så veldig mange, mange, mange ting her i verden. Og det er ingen mennesker eller vaskebjørner for den saks skyld, som kan vite noe om alt, ikke sant? Og du vet, når du samler på ting, da blir du på en måte... Da vet du på en måte alt om den tingen du samler på. Da blir du litt ekspert på en måte. Og det er så veldig mange ting som jeg ikke vet noe om. Men så er det noen ting da, som jeg er skikkelig ekspert på og vet alt om. Og det er deilig, det! Haha!